siste bok. Det heter Gud helbreder også i dag. Ja, det er et viktig og vanskelig spørsmål. Og på ene siden så har du de som sier at helbredelse, det hørte Jesus apostletiden til. I dag har vi leger. Og så er det den andre grøften som sier at ja, ved Jesus så har vi fått legedom, så må du bare bekjenne at du er frisk, så blir du frisk. Og jeg har hatt mange mennesker i sjelesorg som har vært fortvilt, for de ble ikke friske om de bekjente det aldri så mye. Men en del sier du bare krever din helbredelse, og du har helbredelse. Ja, du kan si, i Kristus har vi både rettferdiggjort og helliggjort og helbredet og satt med Kristus i himmelen. Men enda ikke blitt det vi en gang skal bli. Og et sted i dette spenningsfeltet, så beveger vi oss. Og jeg tror at skal vi få oppleve mer helbredelse i dag, så må det forkynnes mer. Og jeg hørte forleden en tekst som handler om helbredelse, og da utla predikanten det slik at ja, vi er alle preget av syndens urenhet, men vi kan komme til Jesus og bli helbredet. Men det var ikke det teksten talte om. Og troen kommer av forkynnelsen. Og skal vi se mer helbredelse, så tror vi må forkynne mer til tro, og legge til rette for at folk kan bli bedt for. Og jeg var nylig på et bedehus og talte om helbredelse, så sier en medlem, jeg har gått i dette bedehuset i over 30 år. Ingen har før talt om helbredelse. Da skapes det ikke forventning heller, eller tro til å komme og bli bedt for. Og min teologi har blitt veldig enkel når det gjelder dette. Jo flere vi ber for, jo flere blir helbredet. For uten å være predikant eller forkynner og forfatter, så er du også en aktiv skribent. Du har mange meninger, og du er frimodig. Ja, jeg vil gjerne nå ut, kan du si, med budskap så vidt som mulig. Og spesielt nå under koronatid, så ble det veldig god tid til å skrive. Så jeg fikk vel gitt ut 3 bøker den tiden. Og det går jo både på dette med bønn. Jeg har vært veldig opptatt av apologetikk. Altså, det er ikke nok å vite hva vi tror eller hvem vi tror på, men også hvorfor vi tror. Og jeg har skrevet noen oppbyggelige bøker, og jeg har vært også veldig mye opptatt av den hellige åndsgjerning i forbindelse med Oase. Jeg har skrevet en bok om den hellige åndsgjerning, så det har blitt en del bøker. Men du er også en ivrig bidragsyter til aviser. Ja, jeg skriver litt i avisen også, ja. Og jeg tror det er viktig at vi som, skal vi si, definerer oss på den mer konservative fløyen, også våger å gi lyd, for det er ganske massivt press fra den andre siden. For du har fått noen litt ubehagelige karakteristikker av andre journalister og aviser. Ja, og det som er litt uheldig er jo det at man angriper mannen i stedet for saken. Det går ofte igjen. Men jeg har blitt beskyldt for å være nazist og være en kineser og mørkemann og litt forskjellig sånn, men det biter ikke på det. Altså både kommunist og nazist i samme politikk? Ja. Det er godt gjort. Det er godt gjort. Men det er godt ikke det biter på, så du er frimodig fortsatt med dine klare meninger. Det er klart det er ikke noe hyggelig å bli skjelt ut, men det er også en god venn av meg, så sannheten går ikke ut på dato. Bønnelista. Hva tenker du om den organisasjonen? Jo Hedberg hadde vel jeg som elev på bibelskolen i sin tid, så jeg har jo kjent han i mange år. Og jeg tror at det er utrolig viktig å ha, man skal si, det alternativet. For som denne boken om bønn sier, bønn framfor alt, hva er det viktigste vi gjør i Guds rike sammenheng? Og sitere professor Hallesby, bønn er det viktigste av alt, fordi det er forutsetning for alt annet. Og jeg tror at ved at Guds folk ber, så kan det forandre både mennesker og situasjoner. Og derfor er det så viktig det arbeidet som bønnelister gjør, både når de ber foran kirkemøter og bispemøter, og ber for hele den åndelige situasjonen i Norge. Det tror jeg kan være med og dem opp mot de nedbrytende krefter. Hvis du skal ta temperaturen på den norske kirke i dag, hva vil du si om den? Jeg har heldigvis en del gode.
gode venner som er, jeg vil si, konservative bibeltro-prester. Og jeg har sagt til de, gjør hva du kan for at den menigheten du betjener skal være så bibelsk fungerende som mulig. Men jeg må jo si at jeg er bekymret for det lederskapet vi har i bispekollegiet i dag. Og det er jo ganske underlig at for en 20 års tid siden så sa de at dette med like kjønn ekteskap, det var kirkesplittende vranglære. Og nå er det altså greit. Og det at man skal ha to egentlig motsatte syn, det synes jeg kan ikke forenes. Så vi er i en situasjon som er på mange måter bekymringsfull. Og jeg skulle jo virkelig ønske at vi kunne fått noen, skal vi si, åndelige ledere som vågte å stå opp for sannheten, men nå er det svært få som gjør det. Men hvis vi tenker på det klima som er der også for ledere, det kommer jo biskoper inn som på en måte står på Bibelens grunn, og så går det en stund, og så etter litt sånn, hva skal jeg si for noe, etter gransking av skriftene, som de sier, så snur de. Og går for, ja, de er, jeg vil gjerne si sløve i forhold til abort. De er sløve i forhold til dette at ekteskapet er mellom mann og kvinne. Men hva tror du skjer? Ja, det har jeg egentlig undret meg litt over, for jeg har jo kjent biskoper som har vært i utgangspunktet veldig bibeltro. Og så blir de biskoper, og så blir det veldig stille rundt dem. Og jeg vet ikke om det er fordi at de opplever et kollegialt press, altså at det blir for vanskelig å på en måte skille seg ut. Men de som har hatt konservative standpunkt, eller skal vi si bibeltro standpunkt, de blir ofte veldig tause. Og det har både forundret meg og skuffet meg litt over. Jeg skulle ønske det hadde vært et bispekollege som hadde reist seg opp og som hadde vågt og sagt at så sier Guds ord, dette står vi for, dette er bibelsk lære. Og gjort det både med fasthet og med mildhet, sannhet, tro og kjærlighet. For jeg tror skal vi nå frem som ytterligere, og har nesten sagt, slå hverandre i hodet med argumenter. Man må være sannheten tro i kjærlighet, møte hverandre med respekt, men også med sannhet. Og det savner jeg. Det skulle jeg ønske vi hadde sett mer av.